Det så sykt å tenke på at I dag dagen. I dag skjer det. I dag skal jeg faktisk prøve brudkjola. Dette har jeg faktisk ventet på så lenge. Altså, lenge. Og I dag så skjer det virkelig. Det så sykt å tenke på. Så, nå har jeg og Thor spist en god frokost. Pernille jo her. My maid of honor. Eller hun en av tre da. Så nå skal vi egentlig ordne oss. Jeg tenkte jeg skulle ha på meg en hvit dress for anledningen. Og så skal vi først på boks, brud, og så skal vi da på testem. Eller testem egentlig, som jeg tenker. Og der kanskje jeg finner kjolen, for de har den designeren jeg liker. Men en hvis jeg ikke finner, det jo da krise. Det nummer én, og en hvis jeg finner, da det jo feiring hele kveld. Det blir en lang dag, men jeg gleder meg. Jeg så spent. Jeg kjenner nerver skikkelig nå. Jeg har kjøpt champis, magnum, of course, til ene plassen. For de servert bare alkoholfri, og det tenkte jeg, no. Så jeg kjøpt med champis til oss, til damene. Og så på testhjem så stenger de salongen faktisk for at vi kommer. Så det artig. Og så har jeg kjøpt sånne her til alle, som har fått leger. Som det står, for your happy tears, altså Alexander har trakt seg datoen vi gifter oss. De skal altså gi ut I kirka. Så nå skal jeg ordne meg, få på ansiktet her. Ha på meg en hvit dress. Og ja. Nå skal vi begynne å ordne oss. Pernille har akkurat kommet av dusjen. Nå skal vi få på oss the outfit. Jeg tror jeg har på meg en hvit dress. Det du som skal... Men det veldig sånn too much? Here comes the bride. Men du litt much, på en måte. Ja, det sånn. En måte. Ja, det blir sikkert det. Nei, men ok, da skal vi ordne oss. Ja. Tipset om verdens beste nyeste settingspray som uten alkohol, den jeg akkurat kom inn I meg. Den her skal jeg dynke meg med. Så god, misten helt nye, og svelget til en long lasting settingspray. I dag det veldig viktig at ingenting sverter av, så det transfer på brudekjolen. Det hadde vært kjempefløyt. Så da det viktig med den. Så den bruker jeg en gang nå, og så etter øynene og sånn, så skal jeg også ha den. Den. Veldig godt tips her nå. Mm. Oh, så jeg tenkte egentlig ikke at jeg skulle ha så mye øyemakeup. Jeg skal ha litt sånn så det litt sånn romantisk. Og så tenkte jeg at jeg kanskje tar på en liner, bitte litt sånn smudge nederst. Og så mascara. Gjør det litt sånn rolig, men litt definisjon på vippekanten. Det her enkel og god og mjuk liner å gjøre med. Skjønner du meg? Så bare hukker jeg den. Egentlig ikke trengte jeg så nye. Det ganske forskjell uten at det blir sånn for mye. Det gjør vi. Nå har jeg en liten pause I sminkingen her, for jeg ville bare si at vi har det så koselig om her, jeg og Pernille. Vi har da alle lys tent her, og vi hører på sånn god musikk. Og vi prøver liksom å stresse skikkelig ned for det som skal skje, så vi blir sånn stresset I dag. Pernille da der. Og det en mini-champagne jeg ser? Tenker at noen trenger litt bobler for ja. Å... Vi skal starte nå, ja. Ja, det artig sånn da. Så jeg vil egentlig bare si da at det så koselig nå. Thor da og jeg henter Sabine, for hun også skal bli med. Selvfølgelig, så det veldig koselig, så nå bare prøver vi å stress it down. Så det så sjukt at nå skjer det.
Det så sjukt! Det blir veldig gøy. Ja, veldig artig. Så nå så får jeg tydeligvis litt champagne servert da. Så vil jeg egentlig bare si det. Da vi alle i bilen, og vi på vei til første fitting på da boks. Her kjenner jeg har superlarva, jeg kjenner at jeg sånn, på sånn tåre, jeg begynner å grine så lett. Så det blir jo veldig spennende. Alle har ordnet seg, så jeg har fått melding om at folk står og venter på oss nå. Så det så sykt at det skjer. Så, men nå vi på vei. Så nå har jeg ordnet meg med krøller og slikt. Vi gleder oss veldig. Ja, gjør det ikke? Yay! Ja. Ja. Så, ja, nå skjer det! Nå vi begynt! Hei! Da slutter vi bare med en gang. Thank you! It's my daughter! It's a good day, yes, thank you. Thank you so much. Jeg vet jo, det har vært. Takk, hei, min mor. Du må ha det. Ja, det er så bra. Her har vi happy cares for you. Ja. Og så til Maid. Ja, det er bare.
Litt, men du er... Akkurat mot det, kanskje, men kanskje på en annen kjole. Ja, det var kanskje. Ja. Ja. Skal vi prøve en som er... Ja. Oi, oi, oi. Unnskyld, Sofie. Å, hjelpe meg. Ja, det en helt annerledes kjole. Ja, hva? Den synes jeg var dødsfin, men jeg ser jo at du ikke kommer til å like den because of the melolas. Men kan du ha noe over det der? Ja, hun kan holde armene. Hun kan lage armene, vet du. Det litt bedre. Jeg får ikke lage armene. Jeg får ikke lage armene. Ja. Ja, du likte denne bedre enn den forrige? Ja. Det der var rart med de armene. Da måtte de i så fall hengt fast her, tror jeg. Så filmet jeg deg inn i puppene. Så takk, vær så god. Ja. Han var fin bak. Ja. Det må være den raskeste brudekjoleprøvingen noen gang. Litt mer rygg som du ønsker. Nå har jeg frysinger på hele vei. Ja, men Alexander, den var flitt. Og splitt. Med splitt. Å, Gud, den var lekkig. Å, den var kjempefin. Den var elegant, og så er den enklere, Alexander, sånn at den var veldig, veldig fin i. Ja, hvorfor ble du det? Til og med jeg har en tåre i øynene. Det. Hva tenker du? Jeg tenker at den var for enkel. Ok. Spils det? Litt artig? Artig kjole? Ja, litt toppen og ryggen. Ja, den var litt fin. Jeg synes den satt veldig bra her.
Nei, jeg vet ikke. Nei, det er første. Har de ikke noe tilsvarende i første? Bare the bird dress. The bird. Det nærmer seg som ligner første. Ja. Ja. Veldig fin. Men den veldig stor, skjønner jeg. Det en vakker kjole. Veldig fint. Det en fin kjole. Veldig fin. Fine blonde. Det en nydelig også, da. Ja, den ene brudekjole. Ja. Kanskje ikke din. Jeg føler at jeg er eldre enn det du er. Jeg føler at jeg er eldre enn deg. Det er en vakker kjole. Men veldig vakker. Veldig fin. Men du trenger en som er litt mer yngre. Ja, nesten som kjole nummer to. Jeg har tatt den der og hatt den senere på kvelden. Ja. Hairspray or alcohol-based liquid to come into contact with the bead sequins. Så jeg ble ikke redd. Da vi ferdig på første fitting på boksbrud. Nå skal vi bare spise før vi skal videre på testen. Så nå skal vi finne ut hvor bordet vårt er, for de mine forlovere har da satt seg en plass, lur plass. Og etterpå nå, på testen, så kommer svigermor, Katrine. Så ja, det blir en lang dag, koselig dag. To flasker champagne har vi drukket nå. Flott! Hei, alle sammen! Limoncello, spritz her nå for the ladies! Yes! Thank you! Thank you! Skal vi bestille mat nå? Nå må jeg bare ha med deg, fordi at nå har vi akkurat sagt det, så sier vi det. Tenk deg, når bryllupet er ferdig, så liksom, da har vi planlagt et helt år med det her, og så plutselig så er vi ferdig, og så sier mamma, nei, ikke et helt år, nei. Vi har planlagt et helt liv. Ja. Du har jo ønsket deg her så lenge. Ja. Og endelig så gjør det. Ja. Så et helt liv, da. Så det blir rart når vi er ferdige med det. Den dagen jeg gifte meg mamma. Tenk den dagen jeg gifte meg mamma. Og ja. Tenk den dagen jeg gifte meg mamma. Så det blir bra. Koselig. Så nå skal vi drikke litt limoncello. Før vi skal få bilder. Ja. Ta bilde. Da er vi ferdig på heim. Nå er det videre på neste brudesalong. Og prøv... Hello, hello! Husk at vi har jo da en flaske med champagne som venter her også. Da er jeg klar for det. Ja, det var lovet. Ja, takk for meg. Og der er min svigermor! Og der er hun, hei! Min svigermor, wow! Wow! Nei, har du det for? Nei, gi deg, har du? Åh, så koselig! Hei! Hei, I'm going nowhere faster than the speed of a light, my soul on fire. Nothing better than being here with you. Vi skal prøve litt kjoler i dag, så det gleder vi oss veldig til. Forhåpentligvis så finner vi drømmekjolen din. Ja! Ja. Oh, ja. Vi tar et skål! Ja. Ja. Og så må vi si at vi er så heldige på TSM som de har faktisk stengt hele salongen på at vi skal komme! Fantastisk! Det er kun oss her i hele salongen, så det er jeg veldig glad for. Og nå ble jeg så drømt! Så nå gleder jeg meg. Vi har happy tears! Ja.
Skål nå, offer! Ja, skål! Ja, skål! Sandra! Jeg regner med dere ser det et annet uttrykk her nå enn hva på boks. Helt takk. Å, herre min hatt. Altså, du, skjønner du? Dette er vidunderlig, Alexander. Ja, det er så ille. Det er så mye. Herregud. Herre, hvor gjør jeg grunn? Ja, det er grunn. Å, jeg liker den her, ja. Ja. Det var noe helt annet, men det slø jeg meg. Det hadde bare vært blonda rundt hele, jeg kan jo ikke gjøre det. Jo, men det var nøyre. Ja. Hva synes dere da? Den var kjempefin. Altså, den, du får du bare er enig. Ja, vi er litt for puffa. Men det her er fra Novias kjole, da. Jeg elsker den bak, da. Det skjønner jeg veldig. Veldig fin. Ja, veldig fin bak. Ja, nylig blonde. Men skuldrene... Det var for brittar, ja. Det var litt for fin. Ja, det blir litt sånn, veldig fin. Ja. Ja. Ja, så skal jeg ikke finne. Du har ikke samme ferdig med det som du har på din. Men jeg skal ha dummelsju. Jeg har på hans ferdig. Ja. Ja. Men det var artig å prøve den. I prøverommet, og jeg er helt satt ut. Det var egentlig den første kjolen jeg så når jeg kom inn. Jeg har sett på den så lenge,
Og det var den kjolen, den så fin på. Den helt annerledes enn hva noen faktisk kan tenke seg at jeg kommer til å bruke og ha. Men det er det som er ganske bra. Så nå skåler vi. Alle jentene har skrikket mange ganger I kveld. Eller I dag. Men nå blir kvelden lang. Vi skal feire, for jeg får den kjolen min! Og jeg så glad, og jeg så takknemlig for å være her på testen. Og de har ordnet så fint av oss. Så ja. Så jeg håper dere koser dere og har sett bloggen. Jeg deler alt med alle. Så ja.